Vad i helvete är det du gör på rummet? Jo, du, kom där ut då! Ja, det är mitt rum. Det är mitt rum också. Ja, fuck dig! Kom där ut! Vad snackar du om, Henning? Vi har det samman. Det är oss två. Hä? Är du kärst då? Men åh, fy fan. Se det vär här. Jag kunde inte, det är i hvert fall mellan 20 och 25 grader ute akkurat nu. Ja, digg ass. Det är så digg. Men nu, klar för att träna. Få ut lite energi. Blir lite sån. Fär, nu vet jag. Flexer inte, vet du. Jag måste bara säga en. Tror mig inte då, Thomas. Bara, orker inte att stramme. Ikke stramme. Men ja, nu ska vi på Akropolis i Drammen. Uansett, nå sitter jeg og Sinne her og spiser mat. Yes. Du har kjøpt en kylling. Ja. Og jeg har kjøpt meg litt eggrøre. Nei, jeg har ikke kjøpt meg, jeg har ikke navn her, det er eggrøre. Men vi ble ferdig med å trene. Vi hadde en halvannen times treningsøkt med bein og mage. Så nå skal jeg smashe, hamre alt mulig her, til jeg bare får mat, for jeg er kjempesulten. Så... Ha det. Ok, så Simen hadde egentlig sånn... Strammer ikke i gang. Simen hadde egentlig sånn challenge at han skulle ta oss og gjøre alle karakterene på 1000 pris. Det sa jeg faen ikke. Når han fikk 10.000 abonnenter. Det sa jeg faen ikke. Men nå har han gjort det om til 25... Det sa jeg faen ikke. Nå har han gjort det om til 25.000 abonnenter. Når Simen når 25.000, så skal han ta alle karakterene på 1000 pris. Og det som er greiene er... Du skal ta alle? Du skal ta alle. Vi skal gå inn der og ta hver eneste en. Nei. Jo. Og greia at Simen han tør egentlig ikke ta karakterer. Han er jævla feig. Men da, Simen, da, når du får 25.000 abonnenter, så skal du ta... Åh, jeg feilet! Ta med hånda ordentlig. Sånn, da er jeg på kamera. Så ikke noen hånda der. Du skal ta alle karusellene her på 1000 fryd. Ikke alle? Alle. Er du glad? Kan du spy? Så ikke spy? Hvertfall, Speedmonster, Speedspider, Lupen... Ikke den svære Lupen. Jeg skal faen ikke ta den. Nei. Det skal jeg faen ikke ta. Simen, har du tatt meg i hånda? Nei, jeg sa aldri at du skulle ta den. Jeg sa alle karusellene. Jeg sa alle karusellene. Det er fake folk som ikke tar den. Vi har det på video. Ikke på han. Det er på meg. Ikke det på den dritten der. De hørte jo akkurat. De hørte jo akkurat. Hæ? Ok, jeg skal ha kamera. Du, så seriøst. Du filmer, jeg vet du filmer. Nei, jeg gjør ikke. Jeg sa du filmer, men jeg har ikke sett deg filmer på Snapchat. Ja, jeg ser... Jeg filmer ikke nå. Jeg ser deg fortsatt filmer jeg deg. Ok, sånn. Sånn, hva sier du? Ja, du filmer opp meg da. Nei, jeg gjør ikke det. Ja, så får jeg legge den ned sånn da. Så jeg kan legge den ned sånn. Ja, filmer ikke. Skal ikke? Du har ikke lyst. For å få 25.000. Ja, 25.000 er ikke så mye som jeg tenker. 30.000 da. Nei, må du se. Tette, helt ærlig. Nei, faen å filme da. Nei, 25.000. 30. Ok, 30.000 er vel alt. Det gjør det. 30.000, du er slutten av sommeren, da skal jeg. Nei, slutten av sommeren, er det kønt, eller? Slutten av året. Slutten av året, ikke 30 gang. 30.000 i løpet av året? Jeg kan ta det karusell neste år. Nei, når du når 30.000 skal du gjøre det. Ja, men at jeg når 30.000 til jul, liksom. Ja, men da gjør du det til jul. Nei, det er jo ikke åpent da. Sant, ja. Så fort du åpner. Ta vel en klasse. Ja, da kom igjen! 1-1 mot Chelsea, det er så dårlig. Det er ikke dårlig med 1-1 mot Chelsea. Ha det bra! Ha det! Hva faen, altså? Du er så jævlig, du er så dårlig, fikk oss. Fuck, nei, ok, jeg kjenner ikke. Ja, ditt faen er der, jeg. 1-1 mot Brønn. 1-1 mot Brønn, det var Chelsea. Hei, Simon, hva skal vi nå? Nå skal vi... Hjem til deg. Hjem til meg. Men jo, hva gjorde vi med katta i sted? Spill av... Skal vi prøve det en til? Nei, men spill av Snapchat Story. Ok. Spin it. Spin. Nei, kom igjen. Hoppa. Åh, fy faen. Lett oss. Ja, ja. Prøv å spise ned. Hva faen er det du gjør? What the fuck are you doing, mate? No, no.
Åhå. Jævlig lettis! Jævlig lettis. Å, vent da. Å, det ble fint shot. Bare gå der. Vi hadde jævlig lett sånn at katten min oppført seg sånn. Fidget spinneries. Hva stod da? Jeg vet ikke, jeg skal bestemme for meg. Skal bestemme for deg? Jeg har 20 kroner maks. En sånn... Red Bull? Nei, så jeg prøver ikke det. Gjør du ikke? Nå kommer man til Simon. Hvis ikke jeg drikker Red Bull. Hvis jeg snart gamer litt. Hva er jeg egentlig i vloggerne hos her i dag? Hva skal titteren være da? Skal du bestemme titteren nå? Titteren er Hva skal Simon på 30 000 abonnenter? Det er titteren i dag. Hva gjør Simon når han får 30 000 abonnenter? Spørsmålstegn, utropstegn. Det burde være altså, det er for mye av meg i vloggen, så. Ja. Det burde være Simon i titteren. Men ikke ta sånn fucka bilde av meg i tømmen, ok? Jo. Nei. Sorry. Du får ikke love noe. Du får ikke love noe. Nei, du gjør ikke det. Se, se. Ikke gjør det ikke det. Hæ? Det skal være et fint bilde. Ja, se på meg nå. Ta bilde nå. La meg se det. La oss se det. Vi er ikke på tømmen bilde nå. Jeg skal se hvordan det ser ut. Ok, så ta tømmen bilde. Du må gjøre noe sykt da. Jeg må bare ta sånn. Nå er det sånn. Der da. Var det bra? Ja. Kan jeg se det selv? Ja. Bare la meg se en gang hvordan det var. Ja, bra. Ja, bra. Ja. Alright, du spiller FIFA. Hvilket lag er du? Motherwell. Hva? Fortell litt om laget. Det er et jævlig bra lag. Det er sånn, det er vant liga i Skottland og sånt. Det er jævlig bra. Det er et lag i Skottland. Tror jeg nederlig. Men nå sett, så jeg er Paris Gin German. Vi tok sånn random lag. Og jeg ble PSG. Jeg ble Motherwell i Skottland, som har 1,5 stjerner. Jeg har 5 stjerner, så det skal bli gøy. Jeg skal oppdatere dere for hvert eneste. Ok, 5 minutter. Jeg leder. Det er bare for å gi henne litt håp. Ok, det er bare for å gi meg håp. Ja. Ok, vi får se da. Ja. Oh, hva? 1-1, oi. Sjekk. Det var kult mål. Ok, skal vi se målet igjen. Det er ikke hva som man skårer på corner, ass. Det var bra mål. High five. High five. Nei. High five. High five. Hva? 1 minutt. 1 minutt etterpå. Hva skjedde nå? Forsvann, jeg heter. Jeg bare løp igjen, det går ikke an å faen meg ta deg. Jeg føler deg som faen på å ta deg. Det er jo ikke mulig, så han rakk ikke frem på slutten. Det var fint avslutning da. Ja, jeg hater folk løper og skyter. Det var skjøtt da. Hva? Igjen. 2-2! Hva kan jeg si, bror? Hva kan jeg si? Hva kan jeg si? Det var kjempedårlig mål. Det var dritbra mål. Jeg løper jo, det er fin passning, fin hjemmebrudspassning. Så du hater løpemål? Det er jo ikke løpemål, for det er fin hjemmebrudspassning til Moes Gangerskål. Skjøft da, for faen. 55% av. Ja, men det er ikke så mye da. Se på skudd da, det er veldig jevn kamp da. Det er veldig jevn kamp. Ok, da, jeg må bare si en ting. Jeg må jo selvfølgelig gi Henning en ettervinn for at han skal ville fortsette å spille noe med meg. Ja. Det er jo sant da, hvis jeg bare vinner. Skal vi ta en til? Ja, vi tar en til. Alright, ny kamp. Nå har du Once Caldas mot FK Austria. Du har et italiensk lag. Nei, du har Kolumbia, og jeg har noe et eller annet i Østerrike. Du kan bli spenstig, morsomt. De er ganske gode, da. Begge to har 2,5 stjerne. Er du klar? Ja. Let's go. Hei, kampen er over nå. Hva ble stillingen? Ikke spørsmålet. 2-1. Jeg vant 2-1. Det er så jævlig flaks. Er det flaks, synes du? Ja. Det er det. Jeg tenker det.